Ok, har dere skrudd på lyden? For jeg har ikke tekstet den videoen her i det hele tatt. Og jeg har tenkt å ta opp noe jeg vil si er et ganske så alvorlig problem som vi alle sammen kan gjøre noe med hvis vi bare legger litt innsats i det. Bakgrunnen for det her er et par saker som har dukket opp nå i løpet av de siste dagene. Senterpartiet som da lagde sin egen alternative vinkling da de delte en nyhetssak fra Dagbladet på Facebook. Og kort tid etterpå, FRP som heller da ikke likte overskriften fra RA, så da delte, når de da delte saken på Facebook, så endret de bildet og titel, og det er ikke så veldig mange som vet, men det kan man da altså gjøre. Hypotesen bak et lite stunt som jeg da gjorde torsdag 2. mars var at jeg tok utgangspunkt i at folk ikke leser noe særlig lenger. Når vi kommer over, og jeg skrev en sak her for et par år tilbake, nesten 3 år tilbake faktisk, om at da nesten ingen leser alt lenger, og da hadde vi snakket lenge om at hvis man tok utgangspunkt i en Facebook-side, så var kanskje den organiske rekkevidden 10% for eksempel. La oss si at den 10%, så har du 1000 fans, og det 10% organisk rekkevidde, så det da 100 stykk som ser den saken. Av de 100 som ser den saken, så det cirka 1 av 5 som klikker seg inn på den saken, kun 20%. Da du nede i 20 stykk. Av de 20 stykk som har klikket seg inn på den saken, så det også bare knappe 20% som leser alt sammen, og da du nede i 4%. Så du har 1000 fans, eller 1000 som følger deg på Facebook, og så ender det opp med at det bare 4 stykk da, som leser faktisk det du har skrevet. Så med manipulerte overskrifter og ingresser som linkes til saker som i da, Dagsavisen her og i Dagbladet her, så det klart, hvis man tar utgangspunkt i at det bare 1 av 5 da, som klikker inn, før de da begynner å like, før de begynner å kommentere, før de begynner å dele sakene videre, så kan jo den vinklingen som da disse partiene for eksempel, eller virksomheter, kan jo være hva som helst. Trenger ikke å handle om sakene helt tatt, fordi folk tror at det ekte siden det kommer ifra, forhåpentligvis da, en avis som har en troverdighet, ok? Og det var liksom da tanken min, og jeg da tenkte, ok, jeg skal gjøre samme prosjekt der nå selv. Så jeg tok da en sak fra 2012, som kommer ifra Dagens Næringsliv, som overhovedet ikke handler om at jeg skal legge ned bloggen og begynne som kommunikasjonsdirektør i et stort amerikansk IT-selskap. Den saken her fra 2012 handlet om at jeg hadde skapt meg karriere på sosiale medier. Og det tok jo ikke lang tid før den posten her begynte å gå litt. Nå det snart et døgn siden jeg la den ut. Jeg sier ikke at det sånn enormt, men ok, den har liksom nådd da på Facebook-siden min snart 30 000, og fått 154 likes her, massevis av kommentarer. Folk som selvfølgelig også har avslørt, for som jeg sier, det jo tross alt da en av 5 da, som kanskje da klikker seg inn og begynte å lure på liksom hva sammenhengen var med den titlen her, ingressen som sådan, og resten av saken. Nå tok ikke jeg bry med å endre bildet, og tilsvarende også her på min egen Facebook-profil, for jeg tok bare og delte den rett og slett, helt rått, og så at det var mange som gikk 5 på. Jeg har fått tekstmeldinger av folk som har lurt på hvilket IT-selskap jeg skal begynne i, som synes det er synd jeg skal legge ned bloggen. Det er folk fra familien som bare, hæ, hvor er det du skal begynne å jobbe? Hvorfor har du ikke sagt noen ting? Og så videre. Folk går 5 på, fordi folk ikke leser det de da liker, det de kommenterer, og det de da deler videre, og da blir det et forbannet stort problem når for eksempel av partier som Senterpartiet og FRP manipulerer det her, i tillegg så har de også manipulert det her, rett og slett for å surfe på DN, eller Dagblad, eller Dagsavisen, eller Aftenposten, eller hva det måtte være. Og det faktisk da fryktelig lett å gjøre da. Hvis jeg går inn her nå på min egen Facebook-side, så kan jeg for eksempel ha hentet opp den saken her, som var da mitt personlige brev til Espen Egil Hansen i Aftenposten for en snau måned siden. Hvis jeg da klikker meg inn for å lage en post her, sånn, så kan jeg veldig enkelt gå her, og så kan jeg bare si at dette er jo
Dette er jo ikke å manipulere de redigerte mediene, liksom. Helt på trynet at folk tar seg til rette. Sånn, da er det det som vil dukke opp her. Sånn, da er det den posten som vil dukke opp. Og det er jo bare en av delene. Jeg kunne jo så da slettet bildet her og lagt til et annet bilde hvis jeg ønsker det. Det gidder jeg ikke gjøre her nå. Men det her er graverende og alvorlig. Og jeg skulle ønske at Facebook gjorde noe med det, for jeg synes ikke det her er riktig. Om ikke de gjør det da for alle, så synes jeg i hvert fall de kan begynne å vurdere og gjøre det mot de redigerte mediene. Ok, det andre er, som er kanskje da enda verre, her har jeg tatt da Espen-saken, og det jeg da har gjort her, det er at jeg skriver rett og slett at jeg er stolt og fornøyd over at Aftenposten velger å publisere mitt personlige brev til sjefredaktøren i samme vis. Her har ikke manipulert bildet, jeg har ikke manipulert overskriften, jeg har ikke manipulert ingressen, men her har jeg manipulert rett og slett da URL-en. Og det også er veldig enkelt å gjøre. Hvis jeg går da inn tilbake igjen her, klikker meg inn på Ads Manager. Sånn. Og så sier jeg at nå skal jeg lage en annonse, skal jeg bare forsikre meg om at jeg har tatt vare på den URL-en. Nå er jeg inne på Ads Manager. Skal jeg lage en ny annonse. Får bare beklage at jeg har en engelsk utgave her. Jeg ønsker jo da å lage en sak som skal fokusere da på å konvertere til økt trafikk. Og så skipper vi rett og slett bare forbi alt det her. Og så går jeg videre hit. Kom igjen da. Sånn. Velger jeg da hvilken side det kommer ifra, uten at det er så viktig. Her limer jeg da inn URL-en. Sånn. Da skal jo den annonsen, eller da denne native advertising, eller native annonsen da dukke opp. Nå står det jo her nede at det kommer fra meg. Og vi vet jo alle sammen at når du kommer ifra redigerte medier som har da stor troverdighet, så er også sannsynligheten ganske mye større, for at da får jeg mye mer trafikk. Nå har den kuttet det her av en eller annen grunn. Jeg skriver til deg, og så videre, så vil den jo legge til det. Jeg kan selvfølgelig også da manipulere det akkurat så mye som jeg herder. Men klikker her på vis avanserte muligheter. Så kan jeg gå rett og slett ned her og si at den lenken her, den lenken her, den ønsker jo selvfølgelig ikke jeg at skal synes. Fordi jeg vil jo at det er Aftenposten som skal komme frem i stedet for. Sånn. Da står det Aftenposten her, ikke sant? Så enkelt er det, og så kan jeg bare rett og slett da si at den her skal jeg da plassere. Nå skal det da tillegges at Facebook ikke tillater å manipulere lenker. Hvorfor det da er mulig er jo en annen sak, men du kan risikere å bli kastet ut av Facebook, på samme måte som du da kan risikere å få stengt Facebook-siden din, hvis du for eksempel da kjører Facebook-konkurranser som bryter med retningslinjene, og det vil jo da si at sannsynligheten er meget, meget liten for at du blir tatt. Og det her er jo da noe som antakeligvis folk også kan spille videre på, fordi hvis jeg går da til for eksempel et steg og tenke at skal jeg lure virkelig folk her nå, når de da klikker på Aftenposten, saken som da ligger ute på hanspetter.info, for det kommer folk da til å gjøre, mye, mye større sannsynlighet for at de vil klikke på den saken fordi den ligger hos Aftenposten enn at jeg har fått den ut på min egen side. Så hvis jeg da går inn på ProISP for eksempel, så kjøper jeg for eksempel da Aftenposten SEO. Folk kommer ikke til å fokusere og legge merke til om det står aftenposten.no eller aftenposten.co, spesielt ikke når 70% av all Facebook-trafikk nå i dag er på mobil, så kommer ikke folk til å se der oppe så lenge den siden ligner på Aftenposten. Om det da er Aftenposten blogg eller CEO eller CEO UK og så videre, kan du legge til at hadde jeg vært Aftenposten i dag, så hadde jeg kjøpt aftenposten.shop til bare 299 kroner, for hvis det er noe Aftenposten og andre medier kommer til å leve av i tiden fremover, så vil jeg tippe at det også er salg av varer av ymse slag. Så den saken der vil jeg ha kjøpt, og hvis ikke dere har kjøpt det i løpet av dagen, så kjøper jeg den for dere, og så kan jeg heller selge den til dere for et par hundre tusen, når dere har innsett at dere kan tjene penger på det. Så for å lage den nettsiden,
så gidder jeg ikke å gjøre det selv, men jeg baserer det for eksempel på WordPress, og så går jeg inn på Upwork, og så finner jeg rett og slett en liten freelancer til kanskje $30 i timen, som da lager en WordPress-site, som da kort og greit gjør at aftenposten.co, som jeg da har kjøpt som et domene, ligner på Aftenposten. Her ligger hele saken ute. Alt sammen ligner på Aftenposten. Og jeg vet jo at det kan like godt være, jeg behøver ikke kopiere all funksjonalitet heller, for sannsynligheten er jo som sagt da meget stor for at A, det er bare 1 av 5 som klikker seg inn på det her, og B, det er kun 20% av de som har klikket seg inn, som leser i bånd, som ikke kommer til å bry seg om de andre sakene som eventuelt da måtte komme fra Aftenposten eller ikke. Men hvis jeg ville selvfølgelig, skulle jeg bare lenket da til andre Aftenposten-saker. Jeg ville uansett få trafikk. Hadde jeg lenket det her opp imot Google AdWords, så hadde jeg tjent masse penger på det her. Og det, folkens, er et problem, og derfor må vi være mer kritisk til det vi blir eksponert på på Facebook. Vi må ikke like å dele og kommentere uten at man har lest saken først. Ok? Jeg skal ikke legge ned bloggen. Jeg skal på ingen som helst måte begynne som kommunikasjonsdirektør i et eller annet stort amerikansk IKT-selskap.